Want to speak real Norwegian from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at NorwegianClass101.com. In this video, you will listen to each dialogue twice. One version without the conversation's text, and one version with subtitles to read along with. Test your listening comprehension skills with this video. Ready? Hva med denne? Den har ei stor og fin stue. Jeg liker ei stor stue, men jeg vil gjerne ha parkeringsplass. Skal vi se. Hva med denne her? Ja, den ser fin ut. Skal vi gå og se den? Vent litt. Ikke skapet litt for lite? Godt poeng. Det ser ikke ut som det finnes en som perfekt. Vent, hva med denne? Den har alt som vi trenger, ikke sant? Og skapet ganske stort også. La oss gå og se denne. Ok. En mann og ei kone ser på noen plantegninger. Hvilken leilighet skal de se? Hva med denne? Den har ei stor og fin stue. Jeg liker ei stor stue, men jeg vil gjerne ha parkeringsplass. Skal vi se. Hva med denne her? Ja, den ser fin ut. Skal vi gå og se den? Vent litt. Ikke skapet litt for lite? Godt poeng. Det ser ikke ut som det finnes en som perfekt. Vent, hva med denne? Den har alt som vi trenger, ikke sant? Og skapet ganske stort også. La oss gå og se denne. Ok. Strandhotell, god dag. Hei, vi vil gjerne overnatte ei natt fra 22. september. Absolutt. Ei natt fra 22. september. Hvor mange mennesker? To. Vil du ha et røykerom eller et røykfritt rom? Røykfritt. Det eneste røykfrie rommet som vi har på denne dagen har utsikt mot fjellet. Det greit? Tja, jeg hadde håpet at jeg kunne få utsikt mot havet. Beklager, men det eneste rommet med havutsikt på den dagen krever ei oppgradering. Jeg skjønner. Det et røykfritt rom med havutsikt tilgjengelig på den 23. september? Ja, det det. Ok, da booker vi for den 23. september. En mann booker et rom på et hotell. Hvilket rom skal han bo i? Strandhotell, god dag. Hei, vi vil gjerne overnatte ei natt fra 22. september. Absolutt. Ei natt fra 22. september. Hvor mange mennesker? To. Vil du ha et røykerom eller et røykfritt rom? Røykfritt. Det eneste røykfrie rommet som vi har på denne dagen har utsikt mot fjellet. Det greit? Tja, jeg hadde håpet at jeg kunne få utsikt mot havet. Beklager, men det eneste rommet med havutsikt på den dagen krever ei oppgradering. Jeg skjønner. Det et røykfritt rom med havutsikt tilgjengelig på den 23. september? Ja, det det. Ok, da booker vi for den 23. september. Hallo, jeg har en levering for HR og regnskapsavdelingen. Takk. Begge i fjerde etasje. Jeg skjønner. Jeg må også plukke opp noe fra salgsavdelingen. Salgsavdelingen har første og andre divisjon. Hvilken det? La meg se. Det andre divisjon. Salgsavdelingens andre divisjon i andre etasje. Det en intercom ved inngangen, så vennligst ring personen du leter etter. Jeg skjønner. Kan jeg bruke heisen over der til å gå opp? Jeg lei for det, men heisen midlertidig ute av drift for sikkerhetskontroll. Har du noe imot å bruke trappen over der? Ikke i det hele tatt. Tusen takk skal du ha. En leveringsperson snakker til en resepsjonist. Hva vil leveringspersonen gjøre senere? Velg det uriktige svaret. Hallo, jeg har en levering for HR og regnskapsavdelingen. Takk. Begge i fjerde etasje. Jeg skjønner. Jeg må også plukke opp noe fra salgsavdelingen. Salgsavdelingen har første og andre divisjon. Hvilken det? La meg se. Det andre divisjon. Salgsavdelingens andre divisjon i andre etasje. Det en intercom ved inngangen, så vennligst ring personen du leter etter.
Jeg skjønner. Kan jeg bruke heisen over der til å gå opp? Jeg lei for det, men heisen midlertidig ute av drift for sikkerhetskontroll. Har du noe imot å bruke trappen over der? Ikke I det hele tatt. Tusen takk skal du ha. Her værmeldingen for den kommende uka. I den første halvdelen av uka vil det generelt være mange dager med sol, selv om det kan bli skyet fra tid til tid. I den andre halvdelen av uka vil skyene trolig spre seg, og det vil regne noen steder. I midten av uka, når været forverres, vil det være noen stormer. Den maksimale temperaturen vil være den samme som det gjennomsnittlige år, og det vil være omtrent 20 grader I den første halvdelen av uka. Senere I uka vil temperaturen være lavere enn det gjennomsnittlige år, og vil synke fra 18 grader til 15 grader. Minimumtemperaturen vil fortsette å være 7-8 grader, som litt lavere enn normalt. Det vil bli en solrik søndag I morgen, og det vil bli perfekt vær for en ferie. TV-en sender værmeldingen. Hvilken værmeldingen for den kommende uka? Her værmeldingen for den kommende uka. I den første halvdelen av uka vil det generelt være mange dager med sol, selv om det kan bli skyet fra tid til tid. I den andre halvdelen av uka vil skyene trolig spre seg, og det vil regne noen steder. I midten av uka, når været forverres, vil det være noen stormer. Den maksimale temperaturen vil være den samme som det gjennomsnittlige år, og det vil være omtrent 20 grader I den første halvdelen av uka. Senere I uka vil temperaturen være lavere enn det gjennomsnittlige år, og vil synke fra 18 grader til 15 grader. Minimumtemperaturen vil fortsette å være 7-8 grader, som litt lavere enn normalt. Det vil bli en solrik søndag I morgen, og det vil bli perfekt vær for en ferie. Hei, se på denne artikkelen. Den handler om de tre mest populære fagene blant 10 år gamle barn og 15 år gamle barn. La meg se. Kroppsøving på topp på 10 år gamle barn sin liste. Kroppsøving fortsatt populært, selv om jeg har hørt at barn I disse dager bruker mindre tid på sport. Ja, og musikk kom på andre. Ja, det mest populære faget blant 15 år gamle barn historie. Når man blir 15 år gammel, blir man interessert I andre fag enn da man var 10 år gammel. Sant. Politikk kom på andre. Informasjonsteknologi var rangert som tredje, men det var ikke engang et skolefag da vi var på den alderen. Hva var det tredje mest populære faget blant 10 år gamle barn forresten? La meg se. Det var kunst. Jeg lurer på om de designer ting ved hjelp av dataprogramvare I disse dager. En mann og en kvinne snakker mens de ser på en avstemning angående barns favorittfag. Hvilken grafisk fremstilling viser resultatene for 15 år gamle barn? Hei, se på denne artikkelen. Den handler om de tre mest populære fagene blant 10 år gamle barn og 15 år gamle barn. La meg se. Kroppsøving på topp på 10 år gamle barn sin liste. Kroppsøving fortsatt populært, selv om jeg har hørt at barn I disse dager bruker mindre tid på sport. Ja, og musikk kom på andre. Ja, det mest populære faget blant 15 år gamle barn historie. Når man blir 15 år gammel, blir man interessert I andre fag enn da man var 10 år gammel. Sant. Politikk kom på andre. Informasjonsteknologi var rangert som tredje, men det var ikke engang et skolefag da vi var på den alderen. Hva var det tredje mest populære faget blant 10 år gamle barn forresten? La meg se. Det var kunst. Jeg lurer på om de designer ting ved hjelp av dataprogramvare I disse dager. Jeg hørte du har en tvillingbror. Det visste jeg ikke. Ja, men folk sier at vi ikke ser like ut. Se, broren min I dette bildet, men kan du skjelne hvem som han? Vel, jeg ser ingen som ser ut som deg. Kanskje han med kapsen? Nei, ikke han. Han har svart hår akkurat som meg. Vel, han høye her da? Nei, han ikke så høy. Jeg kan fortsatt ikke finne han.
Dere ser virkelig ikke like ut. Jeg vet. Kanskje brillene gjør det vanskeligere. Briller? Han her andre fra venstre? Du fant han. Ligner jeg på han? Nei, ikke egentlig. En mann og en kvinne snakker mens de ser på et bilde. Hvem kvinnens yngre bror? Jeg hørte du har en tvillingbror. Det visste jeg ikke. Ja, men folk sier at vi ikke ser like ut. Se, broren min i dette bildet, men kan du skjelne hvem som han? Vel, jeg ser ingen som ser ut som deg. Kanskje han med kapsen? Nei, ikke han. Han har svart hår akkurat som meg. Vel, han høye her da? Nei, han ikke så høy. Jeg kan fortsatt ikke finne han. Dere ser virkelig ikke like ut. Jeg vet. Kanskje brillene gjør det vanskeligere. Briller? Han her andre fra venstre? Du fant han. Ligner jeg på han? Nei, ikke egentlig. Vi har nødt til å ha et møte angående vår neste gruppepresentasjon. Sant. Når du ledig? Jeg kommer på skolen på mandager, onsdager og torsdager. Da vil enten onsdager eller torsdager fungere for oss begge, siden jeg her på tirsdager, onsdager og torsdager. Hva med torsdag ettermiddag da? På torsdager har jeg forelesninger til tredje periode. Jeg kan rekke det etter tredje periodes økonomiklasse, skjønt. Men så har jeg deltidsjobb fra klokka 5, så jeg vil bare være ledig for en time. Det hørtes litt for kort ut. Hva med onsdag da? Unntatt moderne historie i andre periode og internasjonal jus i fjerde periode er jeg ledig. Jeg skjønner. Jeg har asiatisk historie i tredje periode, og så har jeg deltidsjobb på kvelden. Hva må møtes tidlig på morgen og snakke frem til andre periode starter? Vel, jeg ikke en morgenperson. Hvorfor møtes vi ikke på torsdag? Jeg endrer skiftet mitt til en annen dag. Ok. Vennligst kom til kafeterien når klassen over. En mannlig og en kvinnelig student snakker mens de ser på timeplanen for klassene sine. Velg den mannlige studentens timeplan for dagen med møte. Vi har nødt til å ha et møte angående vår neste gruppepresentasjon. Sant. Når du ledig? Jeg kommer på skolen på mandager, onsdager og torsdager. Da vil enten onsdager eller torsdager fungere for oss begge, siden jeg her på tirsdager, onsdager og torsdager. Hva med torsdag ettermiddag da? På torsdager har jeg forelesninger til tredje periode. Jeg kan rekke det etter tredje periodes økonomiklasse, skjønt. Men så har jeg deltidsjobb fra klokka 5, så jeg vil bare være ledig for en time. Det hørtes litt for kort ut. Hva med onsdag da? Unntatt moderne historie i andre periode og internasjonal jus i fjerde periode er jeg ledig. Jeg skjønner. Jeg har asiatisk historie i tredje periode, og så har jeg deltidsjobb på kvelden. Hva må møtes tidlig på morgen og snakke frem til andre periode starter? Vel, jeg ikke en morgenperson. Hvorfor møtes vi ikke på torsdag? Jeg endrer skiftet mitt til en annen dag. Ok. Vennligst kom til kafeterien når klassen over. Å nei, jeg kan ikke finne lommeboka mi. Jeg må ha lagt den igjen et sted. Hva? Husker du når du brukte den sist? Nei, jeg husker ikke. Vel, la oss prøve å tenke på hvor du har vært i dag. Ok. Først gikk jeg for å se en film med vennen min. Vi gikk til en kafé etter det, men vennen min betalte for meg, så jeg rørte ikke lommeboka mi. Men husker du om du brukte den da du kjøpte kinobilletten? Ja, og vi dro til treningsstudioet. Etter det la jeg merke til at jeg ikke hadde den med meg. Brukte du penger på treningsstudioet? Nei, fordi medlemskapsavgiften ble automatisk betalt fra bankkontoen min hver måned. Og jeg husker at jeg kjøpte en flaske jus fra automaten. Ok, så la oss gå dit og se etter den. En mann snakker med en kvinne om lommeboka si. Hvor kommer han til å lete etter lommeboka si? Å nei, jeg kan ikke finne lommeboka mi. Jeg må ha lagt den igjen et sted. Hva? Husker du når du brukte den sist? Nei, jeg husker ikke.
Vel, la oss prøve å tenke på hvor du har vært I dag. Ok. Først gikk jeg for å se en film med vennen min. Vi gikk til en kafé etter det, men vennen min betalte for meg, så jeg rørte ikke lommeboka mi. Men husker du om du brukte den da du kjøpte kinobilletten? Ja, og vi dro til treningsstudioet. Etter det la jeg merke til at jeg ikke hadde den med meg. Brukte du penger på treningsstudioet? Nei, fordi medlemskapsavgiften ble automatisk betalt fra bankkontoen min hver måned. Og jeg husker at jeg kjøpte en flaske jus fra automaten. Ok, så la oss gå dit og se etter den. Beklager å forstyrre deg, men kan du være så snill å plukke opp datteren min? Klart. Kjenner hun meg? Ja, hun har sett deg på bilder, så hun burde kunne kjenne deg igjen. Ok. Hvordan ser hun ut? Håret hennes svart og krøllete. Hun slank og høyere enn gjennomsnittet. Ok. Noe mer? Hun sa at hun kommer til å ha på seg hatten jeg ga henne. Den hvit og har et svart bånd. Det hørtes lett ut å finne. Ok, jeg drar og plukker henne opp nå. Takk. En mann plukker opp sin venninnes datter. Hvem av dem datteren hennes? Beklager å forstyrre deg, men kan du være så snill å plukke opp datteren min? Klart. Kjenner hun meg? Ja, hun har sett deg på bilder, så hun burde kunne kjenne deg igjen. Ok. Hvordan ser hun ut? Håret hennes svart og krøllete. Hun slank og høyere enn gjennomsnittet. Ok. Noe mer? Hun sa at hun kommer til å ha på seg hatten jeg ga henne. Den hvit og har et svart bånd. Det hørtes lett ut å finne. Ok, jeg drar og plukker henne opp nå. Takk. Unnskyld, jeg ville gjerne hatt en reservasjon for en helsekontroll. Visst. Helsekontroller kun tilgjengelig på mandager, onsdager og lørdager, forskjellig fra normale undersøkelser. Hvilken dag ønsker du? Er denne lørdagen tilgjengelig? Ja, det den. Vi har bare åpent om morgenen på lørdager. Det ok? Bare morgen? Det blir litt vanskelig. Hvor lenge har dere åpent på ukedager? Vi har åpent til klokka 6 på mandager og 8 på onsdager. Jeg skjønner. Når åpner dere på morgenen? Vi åpner klokka 8. Alt reservert på morgenen neste uke, men hvis du kan vente til uken etter neste, både mandag og onsdag tilgjengelig fra 8. Ok, jeg ringer tilbake etter at jeg har sjekket timeplanen min. Den grei. En mann ringer et sykehus. Når helsekontroll tilgjengelig på sykehuset? Unnskyld, jeg ville gjerne hatt en reservasjon for en helsekontroll. Visst. Helsekontroller kun tilgjengelig på mandager, onsdager og lørdager, forskjellig fra normale undersøkelser. Hvilken dag ønsker du? Denne lørdagen tilgjengelig? Ja, det den. Vi har bare åpent om morgenen på lørdager. Det ok? Bare morgen? Det blir litt vanskelig. Hvor lenge har dere åpent på ukedager? Vi har åpent til klokka 6 på mandager og 8 på onsdager. Jeg skjønner. Når åpner dere på morgenen? Vi åpner klokka 8. Alt reservert på morgenen neste uke, men hvis du kan vente til uken etter neste, både mandag og onsdag tilgjengelig fra 8. Ok, jeg ringer tilbake etter at jeg har sjekket timeplanen min. Den grei. Her rapporten om våre kvinnevesker som vi akkurat lanserte forrige måned. Først av alt angående farge, så var svart nummer 1, og den etterfulgt av hvit og himmelblå. Gul solgte ikke veldig bra. Gul solgte ikke bra, nei. Hva med formen? Veskene I større størrelse solgte mer enn de små. Vesker som du kan putte A4-notatbøker eller blader I var de mest populære. Ok. Angående håndtakene så var skinn mer populær enn kjeden. Jeg skjønner. Det ser ut som vesker som kan gå med en formell stil, selger mer. Det stemmer, så jeg tror vi bør bruke roligere farger som beige eller brun for vår nye kolleksjon. Ok da. La oss gå for beige for den neste nye fargen. Du kan stoppe produksjonen av gule vesker. Ok. En kvinne gir en rapport om salg av vesker. Hvilken veske var bestsellende? Her rapporten om våre kvinnevesker som vi akkurat lanserte forrige måned. Først av alt angående farge, så var svart nummer 1, og den etterfulgt av hvit og himmelblå. Gul solgte ikke veldig bra. Gul solgte ikke bra, nei. Hva med formen? Veskene I større størrelse solgte mer enn de små.
Vesker som du kan putte A4-notatbøker eller blader I var de mest populære. Ok. Angående håndtakene så var kinn mer populær enn kjeden. Jeg skjønner. Det ser ut som vesker som kan gå med en formell stil, selv mer. Det stemmer, så jeg tror vi bør bruke roligere farger som beige eller brun for vår nye kolleksjon. Ok da. La oss gå for beige for den neste nye fargen. Du kan stoppe produksjonen av gule vesker. Ok. Unnskyld, denne skjorten kun tilgjengelig I et sett med 3 stykker? Vi kan selge separat, men det kommer til å bli dyrere per skjorte. All right. Vel, jeg trenger ikke 3 av den samme skjorta. Hva burde jeg gjøre? Hvis du kjøper dette settet med 3 slips I tillegg, kan vi gi deg en rabatt på skjortene slik at du får 3 for prisen av 1. Jeg skjønner. Et sett med 3 slips, og jeg får et sett med 3 skjorter for prisen av 1. Det riktig. Ok, jeg gir de 2 andre skjortene til noen andre. God idé. Det en eksepsjonell sparing. En mann shopper under et røvekjøpsalg. Hva og hvor mye kommer han til å kjøpe? Unnskyld, denne skjorten kun tilgjengelig I et sett med 3 stykker? Vi kan selge separat, men det kommer til å bli dyrere per skjorte. All right. Vel, jeg trenger ikke 3 av den samme skjorta. Hva burde jeg gjøre? Hvis du kjøper dette settet med 3 slips I tillegg, kan vi gi deg en rabatt på skjortene slik at du får 3 for prisen av 1. Jeg skjønner. Et sett med 3 slips, og jeg får et sett med 3 skjorter for prisen av 1. Det riktig. Ok, jeg gir de 2 andre skjortene til noen andre. God idé. Det en eksepsjonell sparing. Jeg tror vi burde bestemme flyttedatoen og ringe et flyttebyrå. Ja, jeg så nettopp på noen flyttebyråer. Jeg vil ikke betale en masse penger. Jeg enig. Dette byrået gir noen rabatter, som for eksempel hvis vi reserverer minst 1 måned før flyttedagen, gir de 10% rabatt. 1 måned før? Da må vi flytte etter 15. desember for å få rabatten. Ja, og det en ytterligere rabatt hvis vi reserverer på en ukedag. En ukedag? Vel, jeg har et møte på mandag morgen. Og utstillingen på tirsdag og onsdag, så... Fredag ville være bra fordi vi kan organisere det nye huset over helgen. Ja. Vent. De sier 15% avslag mandag til torsdag, og 5% avslag på fredag. Hva vil du gjøre? La oss få det så billig som mulig. Jeg vil bli ferdig med utstillingen til da uansett. En mann og en kvinne snakker om tidsplanen for flytting. Når kommer de til å flytte? Jeg tror vi burde bestemme flyttedatoen og ringe et flyttebyrå. Ja, jeg så nettopp på noen flyttebyråer. Jeg vil ikke betale en masse penger. Jeg enig. Dette byrået gir noen rabatter, som for eksempel hvis vi reserverer minst 1 måned før flyttedagen, gir de 10% rabatt. 1 måned før? Da må vi flytte etter 15. desember for å få rabatten. Ja, og det en ytterligere rabatt hvis vi reserverer på en ukedag. En ukedag? Vel, jeg har et møte på mandag morgen, og utstillingen på tirsdag og onsdag, så... Fredag ville være bra fordi vi kan organisere det nye huset over helgen. Ja, vent. De sier 15% avslag mandag til torsdag, og 5% avslag på fredag. Hva vil du gjøre? La oss få det så billig som mulig. Jeg vil bli ferdig med utstillingen til da uansett. Unnskyld meg, jeg vil gjerne bestille en bursdagskake til datteren min. Flott. Kan du fortelle meg hva slags type kake du ser etter? Datteren min liker sjokolade, så jeg tror en sjokoladekake ville være bra, og kan du putte jordbær på den? Absolutt. Vi har runde og firkantede kaker. Hvilken foretrekker du? En rund en, takk. Ok. Hvor gammel blir datteren din? Hun blir 12 år. Ok. Da skal vi få 12 stearinlys klare. Vil du skrive en melding? Ja. Vær så snill og skriv gratulerer med dagen. All right. Og vil du ha det skrevet I rosa? I så fall vil vi sette det på en hvit plate. Eller så kan vi skrive det I hvitt. Og sette det på en rosa plate. Vennligst skriv det I rosa og sett det på en hvit plate. En kvinne bestiller en bursdagskake.
Hvilken kake kommer hun til å bestille? Unnskyld meg, jeg vil gjerne bestille en bursdagskake til datteren min. Flott. Kan du fortelle meg hva slags type kake du ser etter? Datteren min liker sjokolade, så jeg tror en sjokoladekake ville være bra, og kan du putte jordbær på den? Absolutt. Vi har runde og firkantede kaker. Hvilken foretrekker du? En rund en, takk. Ok. Hvor gammel blir datteren din? Hun blir 12 år. Ok, da skal vi få 12 stearinlys klare. Vil du skrive en melding? Ja, vær så snill og skriv gratulerer med dagen. Ålreit. Og vil du ha det skrevet i rosa? I så fall vil vi sette det på en hvit plate. Eller så kan vi skrive det i hvitt, og sette det på en rosa plate. Vennligst skriv det i rosa og sett det på en hvit plate. Unnskyld meg, jeg leter etter en leilighet i dette området. Kan du vise meg noen plantegninger? Ja visst, er dette for en singelperson? Nei, jeg kommer til å bo med kona mi. Jeg vil ha en stue, et soverom og et studie. Ok, hva med denne? Det er 2 rom pluss en stue. Skjønt, det kan være litt støyende fordi den ligger i nærheten av en stor vei. Jeg skjønner. Jeg jobber vanligvis hjemme, så jeg trenger et rolig sted. Og jeg foretrekker en firkantformet stue. Vel, hva med denne? Den ligger et stykke langt fra stasjonen, men i et rolig boligområde. Det er 2 rom og 1 stue. Men et av rommene er litt smalt. Vi har ikke så mye ting, så denne kan kanskje være nok for oss. Vi kan vise deg en annen leilighet som har 2 store rom, men ligger mye lenger fra stasjonen. Nei takk. Jeg vil gjerne gå og se den andre du viste meg. En mann leter etter en leilighet. Hvilken leilighet kommer han til å velge? Unnskyld meg. Jeg leter etter en leilighet i dette området. Kan du vise meg noen plantegninger? Ja visst. Er dette for en singelperson? Nei, jeg kommer til å bo med kona mi. Jeg vil ha en stue, et soverom og et studie. Ok, hva med denne? Det er 2 rom pluss en stue. Skjønt, det kan være litt støyende fordi den ligger i nærheten av en stor vei. Jeg skjønner. Jeg jobber vanligvis hjemme. Så jeg trenger et rolig sted, og jeg foretrekker en firkantformet stue. Vel, hva med denne? Den ligger et stykke langt fra stasjonen, men i et rolig boligområde. Det er 2 rom og 1 stue, men et av rommene er litt smalt. Vi har ikke så mye ting, så denne kan kanskje være nok for oss. Vi kan vise deg en annen leilighet som har 2 store rom, men ligger mye lenger fra stasjonen. Nei takk. Jeg vil gjerne gå og se den andre du viste meg. Hei, hvordan kan jeg hjelpe deg? Jeg spiste lunsj der for en stund siden, og jeg tror jeg la igjen skjerfet mitt. Du la igjen skjerfet på bordet? Husker du hvor du satt? Jeg skal gå og se etter det. Vel, det var bak i restauranten. Var du i røykeområdet eller i ikke-røykeområdet? Ikke-røykeområdet. Satt du ved disken eller bordet? Jeg satt ved et bord for 4 personer. All right, da skal jeg gå og se. Vennligst vent et øyeblikk. Tusen takk skal du ha. En kvinne ringer en restaurant på telefonen. På hvilket bord spiste hun lunsj? Hei, hvordan kan jeg hjelpe deg? Jeg spiste lunsj der for en stund siden, og jeg tror jeg la igjen skjerfet mitt. Du la igjen skjerfet på bordet? Husker du hvor du satt? Jeg skal gå og se etter det. Vel, det var bak i restauranten. Var du i røykeområdet eller i ikke-røykeområdet? Ikke-røykeområdet. Satt du ved disken eller bordet? Jeg satt ved et bord for 4 personer. All right, da skal jeg gå og se. Vennligst vent et øyeblikk. Tusen takk skal du ha. Hei, kan du gjøre meg en tjeneste? Det er et dokument på skrivebordet mitt som jeg vil at du skal levere til salgsavdelingen. Så klart. Hvilket dokument er det? Jeg tror det er i den blå konvolutten. Den blå konvolutten. Vel, det er 2 blå konvolutter på pulten din. Ah, riktig. Det er et rødt seil på det øvre høyre hjørnet.
Den ene med et grønt seil dokumentet vi deler ut på rekrutteringsorientering. Den med rødt seil. Ok, har den. Flott. Så vennligst lever den til salgsavdelingen innen 13.00 og sørg for å sende det direkte til lederen. Du kjenner han, ikke sant? Ja, jeg har møtt og snakket med han flere ganger. Bra. Og kan du levere den andre konvolutten til HR-avdelingen? Ja, null problem. Et selskapspresident og sekretæren hans snakker i telefonen. Hvilket dokument kommer sekretæren til å levere til salgsavdelingen? Hei, kan du gjøre meg en tjeneste? Det et dokument på skrivebordet mitt som jeg vil at du skal levere til salgsavdelingen. Så klart. Hvilket dokument det? Jeg tror det i den blå konvolutten. Den blå konvolutten. Vel, det to blå konvolutter på pulten din. Ah, riktig. Det et rødt seil på det øvre høyre hjørnet. Den ene med et grønt seil dokumentet vi deler ut på rekrutteringsorientering. Den med rødt seil. Ok, har den. Flott. Så vennligst lever den til salgsavdelingen innen 13.00 og sørg for å sende det direkte til lederen. Du kjenner han, ikke sant? Ja, jeg har møtt og snakket med han flere ganger. Bra. Og kan du levere den andre konvolutten til HR-avdelingen? Ja, null problem. Det klær deg godt, og den passer perfekt. Ja, den passer. Men jeg går vanligvis i ensfarget klær. Jeg ikke vant til denne type mønster. Jeg synes du ser fin ut. Ja vel. Det ville likevel kreve litt mot for meg å faktisk gå i den. Hva med denne skjolen da? Mønstret langt mer tilbakeholden, så det vil ikke føles så prangende. Du har rett. La meg prøve den. Vær så god. Hva tenker du? Denne klær meg mye bedre enn forrige. Har dere den samme designen, men med lange ærmer? Ja, det har vi. Takk. Den kjøper jeg. En kvinne prøver en kjole og snakker med en ekspeditør. Hvilken kjole skal hun kjøpe? Det klær deg godt, og den passer perfekt. Ja, den passer. Men jeg går vanligvis i ensfarget klær. Jeg ikke vant til denne type mønster. Jeg synes du ser fin ut. Ja vel. Det ville likevel kreve litt mot for meg å faktisk gå i den. Hva med denne skjolen da? Mønstret langt mer tilbakeholden, så det vil ikke føles så prangende. Du har rett. La meg prøve den. Vær så god. Hva tenker du? Denne klær meg mye bedre enn forrige. Har dere den samme designen, men med lange ærmer? Ja, det har vi. Takk. Den kjøper jeg. Du, hva tenker du om denne jobben? Den har en ganske høy timelønn. Ja, lønna ser bra ut, men kunne du virkelig levere aviser? Selvsagt. Jeg flink på sykkel. Men jeg vet ikke om jeg kan stå opp så tidlig. Hva med denne? Lønna ikke like høy, men du kan jobbe 2 eller 3 dager i uka, og om kvelden. Og denne? Som kassedame? Tja, det ville være bra å jobbe etter skolen. Denne her på kaffebar kunne være bra. Å ja, jeg elsker det stedet. Og det på veien til skolen. Ikke så verst, ikke sant? Hvilken skal jeg søke på? Hvilke to valget mellom? Kaffebaren og avisene? Ja, lønnet til avisene veldig grei. Ok, jeg har bestemt meg. Jeg må vel bare stå opp tidlig. En mannlig og en kvinnelig student ser på stillingsannonser. Hvilken jobb skal den kvinnelige studenten søke? Du, hva tenker du om denne jobben? Den har en ganske høy timelønn. Ja, lønna ser bra ut, men kunne du virkelig levere aviser? Selvsagt. Jeg flink på sykkel. Men jeg vet ikke om jeg kan stå opp så tidlig. Hva med denne? Lønna ikke like høy, men du kan jobbe 2 eller 3 dager i uka, og om kvelden. Og denne? Som kassedame? Tja, det ville være bra å jobbe etter skolen. Denne her på kaffebar kunne være bra. Å ja, jeg elsker det stedet. Og det på veien til skolen. Ikke så verst, ikke sant? Hvilken skal jeg søke på? Hvilke to valget mellom? Kaffebaren og avisene? Ja, lønnet til avisene veldig grei. Ok, jeg har bestemt meg. Jeg må vel bare stå opp tidlig.
Hei, kan jeg hjelpe deg? Jeg har bestilt time klokka 3. Navnet Helene Hustvedt. Ja, velkommen Helene. Sett deg I stolen her. Hva kan jeg gjøre for deg I dag? Jeg vil gjerne endre frisyren min litt. Ok, hvilken lengde vil du ha? Ned til skuldrene. Ok, og hva med panneluggen? Jeg vil beholde samme lengde. Rett eller med sideskille? Litt til siden. Hvilken side? Litt til venstre for midten, kanskje. Skjønner. Vi skal begynne med å vaske håret, så vennligst bli med meg. En kvinne snakker med frisøren sin. Hvordan skal hun endre håret sitt? Hei, kan jeg hjelpe deg? Jeg har bestilt time klokka 3. Navnet Helene Hustvedt. Ja, velkommen Helene. Sett deg I stolen her. Hva kan jeg gjøre for deg I dag? Jeg vil gjerne endre frisyren min litt. Ok, hvilken lengde vil du ha? Ned til skuldrene. Ok, og hva med panneluggen? Jeg vil beholde samme lengde. Rett eller med sideskille? Litt til siden. Hvilken side? Litt til venstre for midten, kanskje. Skjønner. Vi skal begynne med å vaske håret, så vennligst bli med meg.